alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til Pølsefri. Ja, ja, hvorfor ikke? Nei, hvorfor ikke? Det er et godt spørsmål. Let's begin. Let's begin. Der er det du fant frem med en gang, du. Ja, jeg så noen bygninger i det fjerne, så jeg gikk inn hit. Hallo. Hjertelig velkommen, Emba Adventure, aka jeg Emil. Jeg Emil. Planen for dagen rent Minecraft-messig, siden ja, dette er jo programmet hvor vi virkelig tar et dypdykk i YouTuberes liv, er egentlig å bygge litt inni her, nedover. Som du kanskje så på utsiden her, så er det... Oi, der er jeg på hard. Så det er veldig sterke. Jeg har merket det. Først jeg møtte på var en skeleton som rørte seg ut på meg. Det var ikke så hyggelig. Nei, de er litt røffe. En vakker dag skal jeg jo liksom fylle ut de veggene her. Jeg angrer litt på veggene vi lagde i forrige episode, men samme det. Her er bondegården min. Det var dritsvær. Ja, det var veldig svær. Jeg angrer på at jeg brukte så mye tid av livet mitt på å lage det taket der. Kjempefint tak, ja. Men nå tenkte vi å gå nedover her, men kanskje du skal, vi skal ordne deg litt basic gear. Er det noe her? Nei, her er det jo ingenting. Du kan egentlig bare, har jeg ikke noe ekstra shit liggende, altså? Nei, da får vi lage litt da. Men vi kan jo starte. Åh, jeg har fullt inventory, jeg holder på å klikke. Åh, det er så irriterende. Ja, det er helt krise, altså. Men vi kan jo starte der hvor alle disse episodene starter, og det er med spørsmålet: hva er Minecraft for deg, Emil? Oh. Minecraft for meg, det er barndommen min, altså. Digresjon. Du kan bare ta jern her. Du er jo veldig dreven på Minecraft. Du kan bare ta her og bygge det du trenger. Så skal jeg tømme inventoren min. Acquire hardware, yeah. Ok. Ja, men Minecraft, det er barndommen min, altså. Jeg startet med det som, tror jeg, 2 år etter det kom ut. Åja. Ja, har spilt det siden da. Ja, det er såpass, ja. Da er du holdt på en stund. Har det, altså. Og det er liksom, det er jo der jeg startet YouTube-kanalen min også, liksom, med Minecraft. Så ja. Det er jo der jeg har begynt. Men så deg da, det er jo ikke alle som har svart det, har hatt det svaret på det spørsmålet. Ikke? Nei, altså vi har jo hatt alle slags folk her. Newberg, Minecraft er viktig for han for eksempel, ikke like viktig for Amalie Olsen. Skjønner du ikke. Sånn generelt sett. Du er der, ja. Nice. Da har du litt gear. Det er den følelsen av å ha, vet du hva, kanskje jeg skal gli over i tech. Kit, rett og slett, så jeg bare kan putte ting i sorteringsmaskiner og sånne ting. Ja, det har vært kult. Det har vært litt digg. Ja, det er gøy, ass, det er lenge siden. Men nå, hvis du rasker med deg litt sånn stein og sånne ting, så, ja, litt sånn stonebricks. Ja, så er vi egentlig på god vei til å kunne begynne å gjøre noe. Ok. Du har ikke noe wood? Har jeg ikke noe wood? Jo, jeg har veldig mye wood. Hva her, for eksempel? Det der. Oi, ja, så der da. Karagmari tools. En annen ting med denne serien her, som jo er fast, er at alle skriver skilt og hilsen. På denne veggen her. Hei, håper du ikke det? Noe som har blitt borte. Oi, så her. Ja, så her. Ja. Nei, så moro det er. Ja, det er trivelig. Men det tenker jeg egentlig at du skal få gjøre nå. Så jeg kaster et skilt på deg nå. Fordi, jeg vet ikke om vi noensinne kommer tilbake opp hit. Etter at vi først har begynt å systematisere her. Bare sånn et tilfelle. Det er også en skulpturpark her. Der skal du også få lov til å bygge kunst. De fleste har bygd peniser, men du må ikke bygge penis. Jeg skal prøve å ikke bygge penis. Ja, det er bra. Hvor skal jeg plassere skiltet? Bare en helt tilfellig plass. Ja, på veggen der. Ok, under Markus. Ja, det er fint. Jeg hermer etter den stilen som allerede står der. Ja. Stilmessig så er det liksom ballefrø, navn, hilsen, ballefrø. Mhm. Skal vi se, nå har jeg bygd en del trapper og sånne ting. Du står høyt, sikkert mye høyere enn meg, hva angår Minecraft.
kompetanse. Så det tenker jeg kanskje å benytte meg litt av I dag, litt sånn hva du synes jeg burde ha og sånne ting da. Ja, ja, ok. Men før den tid så vil jeg jo gjerne lære litt om, eller jeg kan vise deg rundt her først da. Eller først skal du få lov til å putte opp skiltet ditt. Ja, jeg bare klarer ikke å tenke ut noe å si. Ok, jeg må tenke litt grann til. Det jo, nå trenger du ikke følge så veldig med på hva jeg sier, du skal få lov til å tenke, men det jo en ting med å drive og lage Minecraft, de gangene man gjør det alene, at det blir ofte et problem å snakke og konsentrere seg samtidig. Det jeg store problem med. Sånn som nå står jeg bare og går frem og tilbake mens jeg sier det jeg sier da. Ja, det sant. Hva skal jeg skrive da? Ja, det kan du velge selv da. Ja. Skriv det første som kommer til, til hjernen din. Ja, da skriver jeg det første som kommer til hjernen din. Er best! Den ikke dum. Jeg kan først vise deg litt rundt her da, mens jeg stiller følgende spørsmål angående det å lage en del alene. Du har jo en solokanal. Føler du at du har blitt dreven på å få hjernen til å tenke? Digresjon igjen. Dette her skal endres. Dette bare det gamle taket. Stygt, stygt, stygt. Ja. Ok. Om jeg blir dreven på det å tenke... Ja, på det å drifte en episode selv, liksom. Ja, sånn jeg føler at det mye lettere enn I starten, helt klart. Jeg føler at jeg har mye mer å si. Og så det når man kan redigere, ikke sant, så kan man jo bare si masse dritt, og så redigere bort det som ikke passer. Ja, og for så vidt ikke si noe I 5 minutter også, altså si noe når du har tenkt gjennom hva du skal si. Ja, ja, nettopp det også, ikke sant? Så... Det jeg har gjort nå siden forrige gang egentlig bare å bygge det rommet her, så man har et eget soverom her nede. Hvor ble det da, ja? Ja, det er oppe, ja. Okay, ja. Jeg kommer da. Altså, jeg bygde egentlig en kjeller for å ha Stereo Enchant til å begynne med. Inni her har det nå blitt soverom. Og vi kan faktisk legge oss, da kan vi jo sove litt. Da, så, om ting skal gå på tverka, så slipper du å spåne langt vekk. Ja, der trappa gjemt bak. Okay. Ja. Å, det hvite senger, det har jeg ikke sett før. Nei, jeg brukte hvit ull, da blir det hvite senger innom den. Det at, herlig. Så det jeg tenker nå egentlig at jeg vil bygge en trapp som går ned her. Den vil at skal gå helt ned til ground floor, hvis du skjønner. Eller helt ned til typ... Åja, vi? Hvor langt ned vi nå? Vi på 54 vi. Ja, den vil at skal gå helt ned til sånn 10-12-ish. Det ikke der det good shit da? Jo, der det gutt. Så man kan strip mine. Utover det så tar jeg gjerne imot tips fra deg på hva du føler huset mangler innholdsmessig. Ja, nå jeg utrolig dårlig på survival da. Ja, du det, ja. Hva det du spiller mest da? Jeg spiller mest som egentlig kreativ, bare bygger og sånn. Åja! Hvis jeg spiller noe som ikke til kanalen, liksom. Ja. Men... På kanalen så har jeg spilt en del Pixelmon og sånn, og da det mer bare jaktet Pokémon. Men ja, ikke sant? Ja. Men Ground Floor, det høres bra ut. Vi starter med det. Ja, det lurt. Det mye good shit der. Altså, det jo litt manual labor-aktig. Jeg føler jo veldig ofte at når jeg har gjester på besøk, så driver jeg dem som den lille slavedriveren jeg og bare får til å gjøre masse shit på meg, og så drar dere, men... det har gått greit foreløpig. Ja. Men når det kommer til YouTube og sånt, denne serien handler jo om YouTube og om YouTubere. Hvordan startet det hele for deg? Det startet med at jeg ville se på noen sånne tutorials, sånne instruksjonsvideoer, om forskjellige ting I Minecraft. Ja. Men jeg fant ikke det på norsk. Så da bestemte jeg meg for at jeg ville lage det selv. Så da startet jeg egentlig med det. Jeg ville lage noen instruksjonsvideoer for de norske out there som ikke kan så godt engelsk. Ja, og når var det? Når var første publiseringen din? Det var vel I september 2015, tror jeg. Ja. Mm. Ufasen. Det vakkert, ass. Det en vakker verden. It is. Men var det sånn, så det var altså et ønske om å formidle kunnskap, sånn drev deg til det på en måte, fremfor eksponeringsbehov, som jeg tror grunnen til at veldig mange andre begynner med YouTube. Og her kom vi jo ned I den faktiske stripmine min, det var helt perfekt. Oi, så her da. Det helt perfekt. Sånn, ja.
Skal vi se. Da kan vi bare fjerne bort sånn. Men vi skal ta også fjerne ett lag sånn, så vi kan putte trappene. Det her blir jo... her. Og hvis det ikke er nok, så går vi bare over til den. Jeg liker å blande litt type blokker og sånt, ja. Ja. Ok. Men det er litt gøy, men nå har du jo litt mer sånn story-drevne serier på kanalen din også, sånn at du nevner Pixelmon og sånne ting, da. Ja. Ja. Når Pokémon Go ble så populært, så tenkte jeg, ah, det må jeg gjøre noe med. Ikke sant? Bare at det ikke er Pokémon Go, men faktisk Pokémon i Minecraft, da, som er det kanalen min er basert på, så da ja. Ble det Pixelmon. Altså, det er liksom flaggskipet ditt nå. Ja, det er det. Ja. Bare i hvert fall det. Nå er det mer Rocket League. Ja, jeg husker jeg spilte en del. Ja, Ragnarok, ja, det er jo nå veldig snart faktisk. Ja, det er det. På Flippy Klippu. Her er det ikke så mye ekstra bakke. Sånn. Hey. Å nei, den går helt inntil der. Æsj, det blir stygt. Æsj. Den trenger jo egentlig ikke det da. Jeg bare fyller den her egentlig. Sånn. Det er jo flott. Ja. Det jeg det var en veldig kort prosess da. Å nei, vi trenger faktisk å fjerne en til blokk fra toppen, eller så går det sånn hakket nedover. Jeg tror det er akkurat nok til det. Å ja da. Så lyset skinner gjennom blokken. Ja. Du er nærme. Åh. Jeg husker faktisk at jeg spilte jo Rocket League med deg og kattekrypen gang. Og da var du hans liksom alibi for skill. Du var den som trakk opp snittet på laget. Nei! Jeg har noen timer i Rocket League, ja, det kan man si. Jeg tror jeg har 1300 timer i Rocket League eller noe, så det er ganske sykt. Å, fy fader, vet du hva? Det er nesten så jeg er fristet til å ta resten av episoden i Rocket League på en måte, i og med at... der legges det, ja. Skal vi gjøre det? Det var veldig morsomt. En blandet let's play. Jeg er med på det, altså. La oss gjøre ferdig den trappa her, så hopper vi over i Rocket League. Perfekt. Da tar vi bare fortfilm av at vi tar av at den trappa her blir bygd, skal vi se. Se på der, da. Wow! Officeren! Den er så sykt kul også. Det var nesten for heftig, ass. Helt ny bil, ass. Det er pen, da. Ja, klarer du å spille bra med den, da? Det tror jeg ikke. Ok, da får du ikke lov å være med. Men hva slags skin er det? Det ser helt crazy ut, da. Det er, hva heter det igjen? Det heter Slipstream. Jeg har også Spectre, men det er ikke så fint. Ja. Hva synes du om min? Er den jovial? Kjempeflott. Det er ikke en design som skriker jeg er ekstremt god i Rocket League. Nei, men jeg synes den er flott, det. Det var Heatwave, liksom favoritt-dikken min. Det varmer et nubehjerte å høre. Men hva gjør vi da? Hvordan spiller vi? Casual, competitive, hva da? Bla bla. Det er samme for meg, det må velge du. Kanskje ikke competitive med det første. Nei. Jeg tror man har en bank å vise stolthet for. 2v2 doubles, two teams of two do battle. Two teams of two do battle, står det. Ok, fine match. Yes, gleder meg, da er vi her. Det likte at vi bare kunne switche over, det er litt moro. Ja, ja. Men folk sier at det er vanskelig å gjøre aerials med Merc. Er det vanskeligere? Liksom? Det skal ikke være vanskeligere. Hvis man ikke er vant til liksom formen på bilen, så er det kanskje litt vanskeligere for de som ikke er vant. Jeg tror det er Merc jeg faktisk har spilt aller mest med. Jeg går da til å begynne med. Ja, ok. Det er sikkert lurt. Jeg må bruke litt tid på å bli vant med den bilen her først også. Ja, jeg har ikke spilt Rocket League på noen måneder, ass. Så... oi, oi, oi! Se der, ja. Rett ut. For... Åh, det går rett hjem, det! Let's go! Åh, ja da, baby! Jeg synes at Rocket League burde hatt en game mode som var... Og der var det en som stakk, faktisk.
At Rocket League, oi, sånn, det er såpass, ja. Ja, lett. Rocket League burde hatt en game mode som var sånn triksing, altså snowboard nedover en bakke, bare triksing liksom. Ok. Det er litt funnig da. Ja, jeg vet ikke helt hvordan du tenker, men ja. Jo, bare sånn få poeng for å ta backflip på hopp nedover en bakke liksom. Som om man spilte hva heter det? Steep liksom. Nei, oi, whoops. Og der holdt jeg meg ikke bak. Hva er placementen din her da? Jeg er platinum. Jeg har ikke kommet lenger enn det. Men det er da bra. Ja. Der går den inn for en mål. Åh, herregud. Åh, nei. Det spillet her, så føler jeg jeg har hatt noen seriøse problemer på skill, fordi den serien det er mest av på den kanalen her med Rocket League er en serie som heter 100% uredigert 0% stillhet. Da var ideen bare, jeg har ikke tid til å lage nok videoer i den kanalen her. Så jeg skulle ikke redigere videoen, men jeg skulle ikke la det være stille heller. Så da måtte jeg bare preike hele tiden mens jeg spilte, og det fører jo til ganske dårlig spilling egentlig. Ja, det blir vanskelig å konsentrere seg da. Ja, ja. Å nei. Ja, den gikk ikke inn etter der, var ikke jeg bekymret. Å, den går inn. Å, what? Å, Der, vet du. Ja da, baby. Nei! Stjal jeg boosten. Ok. Oi! Det er deilig! Hva skjedde der? Fy søren. Jeg skjøt han inn din, da. Det er deilig det 3-0 i dette spillet her. De har vært flinke og opptatt til å spille og holde relevant. Det begynner å bli gammelt når det spillet her, liksom. Ja, det er helt sykt. Der gikk jo begge der. Det som er morsomt med Rocket League er at de hører liksom på spillerne også, hele tiden. Så de legger ut oppdateringer som spillerne har spurt etter. Ja, i veldig stor grad. Det er det jeg mener, det er så mye game mode, så hvorfor ikke en trikse game mode, liksom? Bare gå helt bort fra vanlig fotball. Der gjorde noe aerials. Vet du hva målet mitt med den matchen er? Det er å få til en aerial. Ok. Å nei, herregud, det er jo ballefrø. Jeg må stille deg spørsmål. Ja, så hvor vokste du opp? Jeg har vokst opp på Fagerstrand. Ja, ikke sant? Det var et ledende spørsmål der, fordi jeg vet jo at du er nesa din selv. Du går faktisk på samme medielinje jeg og Henrik gikk på. Jeg gikk riktig nok året over Henrik, men samme. Ja, jeg fant ut at jeg tror jeg har gått hele samme løpet på skole sånn som dere. Så du gikk på Bakkeløkka altså? Jeg gikk på Bakkeløkka og Myklerud. Det der var jo en save, da! Shit. Men gikk du på Myklerud? Ja, jeg gikk på Myklerud. Ja, du gjorde det, ja. Hvilke lærere hadde du på Myklerud, da? Jeg hadde Bente. Ja, hun husker jeg. Og en ny en som heter Jan, som du ikke kjenner, tror jeg. Nei. Hadde du noensinne en som heter Bodil? Nei. Ok. Hun jobber der, skjønner du. Det hadde jeg tenta meg. Ja, jeg har hørt det. Blant annet med dere Hele Norge bygger. At dere var på Myklerud. Og så at det var noen som du kjente som... Ja, men det var mora til Henrik jobber der også. Okay. Og en god familievenn som heter Barbro. Hun er vel rektor eller inspektør eller noe sånt nå. Barbro tror jeg husker, ja. Barbro Varus Samuelsen. Oi, der gjorde jeg ting i lufta som jeg ikke skjønte hva var. Dette går jo særdeles bra da. Ja, ikke noe problem. Men det er gøy, altså sånn, jeg føler nesa den begynner å bli en mektig YouTube-kommune. Det er jo, altså vi har tre prominente YouTubere, om jeg så må si det selv, fra relativt liten plass. Fra relativt, og det var Fagerstrand, altså på nesa den må det jo være enda flere. Før så, fy søren, se på det der da. Men, ja, jeg har skårt dette, ja, ok, bra. Jeg vil ikke være den eneste som ikke har mål. Det er flaut. Men ja, hun... nei, nå har jeg glemt navn. Men det var en YouTuber til som også var derfra. Fra Nesodden? Ja,
men hun lager ikke så mye lenger. Hva var den het henne? Åh, nei, det så lenge siden. Hun har jo spilt med henne og sånne ting. Ja, jeg må konsentrere meg, da klarer jeg ikke å huske alt så veldig, veldig godt. Nå er det 50 sekken, og etter det tror jeg vi tar og rapper opp faktisk, fordi noen ballefrø-episoder har vært alt for lange, og det det absolutt ingen som ser på dem. Men hva er dine fremtidsplaner, kompis? Jeg tenkte å fortsette med YouTube så lenge at jeg gidder det. Det går veldig hånd i hånd med videregående utdannelsen din. Der ja. Det gjør det, de er fornøyde med at du går der når du driver og lager YouTube-filmer på videregående, er det ikke det? Lærer med det, ja. Ja? Ja, de synes det kjempekult. Og jeg tenkte å bli spilldesigner, lagspill. Åja! Hva er typ drømmearbeidsplassen da? Eget firma. Å, fett! Du skal gjøre det helt fra bunnen, ja. Oi, oi, oi. Ikke bare sånne store spill, men mange små. Moro. Ja, men herregud, det er kroner å tjene på små indie games hvis man virkelig når til topps av listene på... Åh, deilig mann! Topps av listene på Steam nå om dagen. Ja, det er det, ass. Det er mye gøy, altså. Jeg for min del elsker Tower Defense. Et godt Tower Defense-spill som tar det beste fra alt. Det er digg. Jeg har sett du spiller mye Bloons. Ja, jeg har det, men det er mest fordi at det var noe som passet inn i Venn-diagrammet er Tower Defense, og folk ser på det. De jeg liker best, de vil ikke folk se på, dessverre. Men sånn er det. Da vant vi der! Ja, det var ganske lett det. Ja, det var ganske lett det. Deilig var det! Deilig, deilig var det. Helt på tampen, favoritttype spill? Eller favorittspill? Rocket League, nå. Ok, fett. Og kreativ sandbox på favoritttype. Ja. Det er ikke så stor poengforskjell, da! Nei, egentlig ikke. Jeg er fornøyd. Det var mot noen scrubs, da, men det var deilig, det. Tusen hjertelig takk for at du var med på Ballefrø Rocket League spesial. Takk for at du ikke ble med, da. Og du fikk ikke lage noe i Skulpturparken, men det skal du få lov til å gjøre en annen gang. Ja, ok. Ok. Ha det! Ha det bra.